Det spiller ikke noen rolle om vi skal ha festevoks eller klister under skia. Det vi starter med uansett først er å rubbe og feste sonen. Og da trenger vi en kork med sandpapir, korningsgrad 100 eller 120. Sånn, da er den skien klar. Da har vi fått rubbe opp festesonen, og festevoksen eller klistret vil sitte bedre på skia.